Og så har jeg lyst til å fortelle et eksempel til om egentlig hvordan jeg selv ble møtt veldig godt. Og det var, vi pleier å ha gjestebud hjemme hos oss på høsten. Og det er egentlig en av de dagene jeg gleder meg mest til i året. Og på begynnelsen av gjestebudet så pleier vi å ha en stund hvor noen får lov til å fortelle om noe de er opptatt av, eller hva de har erfart. Eller. Og da sitter vi en sånn ring rundt, og så er det noen som står foran. Og så satt jeg der før jul i år, og så, så kikket jeg bak meg, og så der satt det en ung mann og sov. Så visste jeg at det var han som skulle sitte ved siden av meg ved bordet. Og så tenkte jeg, oi, dette kan bli litt tungt, tenkte jeg. Og så kom vi inn. Og så viste det seg at denne mannen var et av de klogeste menneskene jeg har truffet. Og så møtte meg på en måte som var utrolig fint. Jeg lærte så mye av den samtalen. Og han har bodd mye av sitt liv ute på gata. Alle de erfaringene der, det kunne han gi videre og snakke om på en måte som gjorde at jeg ble møtt med kjærlighet. Og det var utrolig, en utrolig sterk opplevelse om hvordan alt liv er et liv i avhengighet.